Hei folk, velkommen tilbake til Pidpoeng & Number Office'en. Nå skal vi fortsette å spille her. Vi på Duck Island, eller kvann. Så da går vi videre til bane nummer 2. Det var en vittig motorvei, vanskelig grad lett. Karakterer og kraftøkninger. Ok, greit. Da vil vi bestemme seg alle. Ok, vi har lett, vanskelig og bro. Wow, ok. Jeg synes det spillet er veldig vanskelig. Så vi tar på lett. Jeg liker bedre å fokusere på historie og bedre ansett, så... Ja, vi har bare pittet på å spille sånn. Så ja, la oss gjøre det. Yes, da bare starter vi da, I guess. Ok. Jeg elsker pixelarten her. Oh shit. General Tønne! Jeg skal stemme på denne. Altså... Kjenner virkelig ment jævla tenkset til oss. Og hvorfor står vi på taket? Jeg tror det bedre på å sitte inne I bilen. Som just saying, liksom. Oh shit. Ja, nå må vi ikke dø igjen. Nei, Edgar! Edgar døde for å hjelpe oss! Fucking tønne! Nå gikk hun sær, altså, jeg kan ikke se så mye opp. Han hoppet jo langt som bare faen. Oi, shit, jeg er om. The ducks are evil! Oi, hva I helvete er det der? Oh god. How was I supposed to know? Epic hoppet fra eksplosjonen av det. Ok, jeg trodde den der kom til å ta oss. Og et hjerte, tenk god. Bil, kom hit. Takk. Titi. Ok, fortsatt. Dette den første level av en eller annen merkelig lyd. Ok. Dodge den just fine. Ikke den. Men bro, bil! Checkpoint! Ti. Ok, vekk fra gasset nå. Ok. Det var epic. Oi, crap. Jævla ender! Hva lukker unna med? Oi, shit. Hva faen dette her? Ah, jeg overlevde det. Åja, det sånn dritt sånn det her. Fort can-lappen. What the fuck? Ja vel. Oi, shit. Så mange onde tønne faenskaper her, shit. La meg være I fred over tønna! Herregud! Ok, bring it, Britney. Og vi skal ha til hjertet. Å, en svart lastebil! Kanskje han skal kjøre godteri? La oss sitte på. Ja, lukker. Å nei, hva skal vi gjøre? What the fuck are we supposed to do? Never. Yeah. Markiplier? A phone call? Now is not really a good time. Nei, game. Wait, I'm getting you out of here. Markiplier, thank you. Har Markiplier en yes? The fuck? You're what? Det samme deg gir bjuds. Oh, shit! Markiplier! My god. Her gud. Ok, kom igjen, Maga. Ja, som feil. Ja. Skjønner ikke hvorfor ikke.
Søren tar deg, jeg tror det faen tar deg, men... Jeg vet ikke om barnet sikker er noe som dør til. Altså, hvorfor blaster jeg ikke være general Tønnas ned med tanken sin? Ok. Bonus bra min tar 75. Gitt til bonus 5, følgesvenn bonus 10. Vanskelighetsgrad multiplikator 1. Ok, neste. Vi kommer bare til å spille på easy på det spillet her også. Jeg spiller på easy uansett hva. Jeg liker til å spille her, men ikke noe, sorry. Litt sånn opptatt. Ok. Går vi opp to the sky, så litt sånn. Nice. Oh yeah. This is going to be so easy. Så med deg. Yeah, about that. Jet fuel is kind of expensive. Crap. Really? Sir. Men, hva som er bak oss da? You have gotta be kidding me. Call me if you need help again. Wow. Sure. Takk for ingenting nesten. Men der er jo gøy, det ser ikke ut. Åja, det er sånn for Kings. Så det er Smosh Super Head Exploder-aktig greie. Det er gøy. Jeg tror det skal gå bra. Oh god, oh god! Vi fikk... Oh, vi fikk et hjerte. Den god! Men ja, Edgar! Shit! Ah! Season skal... Åh, hva i helvete! Åh, checkpoint, thank god. En jævla val! What the fuck? Ja, det er checkpoint. Så regner det ikke er sånn jævla game over dit på spavet. Så går det bra. Jævla Ender! Gå vekk! You fucking barrels! Jeg mener... Ja, ja, det er Tønnas som jeg skal flyre. Riktig. Ah! Jævla Illuminati UFO. Nummer Val. Ender, get the fuck up! Så er det concentration grad difficult, ass. Gratis vil ha på easy. Easy er jo faen meg vanskelig. Ok. Baby, baby, liksom. Er det et checkpoint til snart? Åh, tenk god! I nødens time! Ja, jeg tror vi er fucked uansett, ass. Vi kan basically bare dø, men... jeg har lyst til å prøve. Hva faen er det som skjer? Ok, folkens. Ser ut som at det stiller meg litt nå. Son of a bitch! What? Hvorfor førte han ikke bare etter oss da han der med en neste gang i så fall? Nei, nå må du gi det. Du har faen ikke en flyende tanks, det går ikke an. What kind of hack is this? Oh my god. Det burde ikke vært for vanskelig. Det ser ganske giss ut til nå da. Ja, skal vi skyte på han? Åh, vi kan skyte Salo, ja, det husker jeg. Så jeg minner meg om bosskampen med Nila i slaget ut. Ja, jeg ville bare dø der, fordi vi har så litt liv. Ja, nei faen, men drepte vi Edgar nå? Edgar! Maja! Ja, jeg gjør det bedre. Ikke se vi må starte på nytt. Ah, for checkpoint, ja. Ok, det går tydelig bra. Ja, fikk jeg... Vi kan skite ham, og det visste jeg faktisk ikke. Og det har blitt så mye rettere hvis vi skjønte det. Bla bla bla. Ok, vi bare skippet det her. Det her har vi sett, så... I don't give a shit about you and your fucking flying tanks. Tank, mener jeg.
Oh my god. Hvordan i helvete er det mulig å tuffe han ut nå? Dette er faen med difficulty hard motherfucking ass licking ting. Fuck off the barrels! Og vi kan få liv av det her. Yes! Yes! Den er for bitch! Åh, vi fikk vekta den kanonen. Thank god. Den skudda der går ganske sakte også. Og vi kan skyte her nede. Faen, det her er jævlig vanskelig! What? Ikke mer liv? Son of a bitch! Son of a barrel! Oh crap! Vi må få vekk selve hoveddriten her, ja. Obviously. The broke coins shall be ours. Ja. Oh god. Nei! Maja, nei! Jesus Christ! Jesus Christ! Oh wow, så det her er bare... Så det her er ikke greit. Så det er unlegit, altså. Really? Nå driter den her, hva må vi ta ut den? What the fuck? This is not fair at all! Whatsoever! Wow, shit! Åh, vi er så fucked, er vi ikke? Come on! De bomma, vet du! Jeg er syg! Kom ned til nå! Baby! Hatt hjerte, hatt hjerte. Åh, ikke alt. Maja og Edgar døde for det her! You bastards, you're gonna pay! Hatt hjerte til. Hva tenker alt? Nei, virkelig, hvor jævla og ingenting på noe tenk som jeg må ødelegge da. Få med underjitt at han skal ha flere folk igjen, eller ting på tenk som jeg skyter med. Ja, vi er fucked nå. Vi er så fucked at fucka folk er mer fucked enn oss. Jeg mener, nei, det gir ikke noe mening lenger. This doesn't even make any sense! That's because that doesn't always, jeg vet ikke hva jeg snakker om. Ja. Bitches. What the fuck? Hva er det for barrel? Hjerte, hjerte, hjerte. Få meg desperat at hjertet, hjertet er dopet mitt. Come on! Vi ødelagte jævla dritt! Yeah! High five! Haha! Oh yeah, brofist! Bye bye, motherfucker! My brother in the North Pole will avenge me! North Pole skal til Norge? Å nei, PewDiePie, jeg tenkte å invadere Norge! Vi visste at det kom til å skje for all siden. Fordi du skal erobre Norge. Hvorfor det? Ikke spør meg, men det er du som har sagt det. I know your plans. Altså, vi får ikke ta landet vårt, guds. Jævla svenska. No racist. Ok. Vi rekker sikkert et map til. Ja, det er i hvert fall så vidt å starte opp. Like I'm gonna get out of this awesome plane. Ah, crap. Stupid video game rules. Ja, ikke sant. Ok. Hva faen er så svevende greier den her, egentlig? Nå kan du få Markiplier i boksmenyen. Ok. Ja, da sjekker vi boksmenyen. Karakterer. Her har vi PewDiePie og Marcia og Markiplier. Markiplier er en dynamisk og generøs internettpersonlighet med mykt rosa ansiktshår. Han er en flink videospillkommentator, i tillegg til å være en god sidekick-kandidat. Og må jo kjøpe han.
Ja, vi har råd da. Jeg fikk ikke kjøpe han. Man kjøper ikke folk. Du kan nå... ja, du kan nå få han i boksen din, ok. Kanskje jeg skal spille som han neste map. Jeg vet ikke om det går til å skifte mellom min, men... vi får se. Ja, det er sånn dritt at du kan velge. Ja, da... Jeg har egentlig nesten bare lyst til å spille som Pewds for deg, men... andre YouTuber er med, og siden vi nå får han, så vil jeg i hvert fall teste han ut. Så jeg håper det er nok max der til å spille mest som Pewds. Men, what the hell? La oss teste ut Markiplier i neste episode. Siden jeg tror ikke vi rekker stort mye mer nå. Episoden kan kanskje variere mellom... 25 minutter, 20 minutter, 15 minutter, og så videre. Men ja, den episoden her så ble det litt over 15 minutter. Så tusen takk for at du toppet, trykk om ned, bli med i vinterommen en dag. Så takk til vi i neste episode, ha det bra! I feel paralyzed.